Da er vi klar for ferie, sommerferie 2019. Hæ? Hvor skal vi være? Vi skal til Vossevangen. Der kom pappa med mat. Så jeg sikker på ketchup på. Er det greit da? Ja vel. Ja, det blåser nå. Nå skal vi inn i bilen igjen. Altså fire ferger som går. Fire! Det er ikke tre, det er to, det er ikke en, så det er fire. Skal du ete fem boller i dag, du da? Jeg har liksom hundrevis av boller. Jeg har tre hele pakker. Ferdig med ferieturen over Boknafjorden, så er vi en liten stopp på veien her. Simon skulle ha seg en yoghurt. Hva sa du da, Simon? En sulten. Ja, du er sulten på yoghurt, og det smakte godt. Så da sitter vi og slapper på en benk her, mens de andre sitter i bilen. Så sånn er det. Det er bilen. Det er et lite pitstopp her. Simon skal ha yoghurt, du kan drikke melk også. Og da var det bare å vente, vente, vente. Hvor er vi, og hva skal vi gjøre? Nå skal vi se på Lotefoss. Den er fossen som du ser der fremme. Er det den? Ja. Ja, nå ser vi på Lotefoss. Han er der oppe, kjære. Ja, klarer du å gå? Nå er jeg rett med... Ja, fossen hører han veldig, veldig godt, så jeg er nødt til å rope! Og jeg får også vann i ansiktet, så ja, det... Det er en veldig stilig foss i alle fall. Nå er det både der og der. Jeg tror på å gå ned igjen, men utrolig stille i alle fall. Utrolig stille. Fremme med Vossevangen, Sandvika, garasjeloft, så nå skal vi bare ta og vise dere kjapt rundt i den lille leiligheten vår. Nå skal vi inn i alle fall og se. Her er det noen stoler, ja, bilder, bord der, og noen lamper, noen skuffer her med planter på toppen, en varmeovn tror jeg, ikke den varmeovn, jo. Og et bord, en sofa. Et lite kjøkken, og bad inn her, som så er lys, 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 der. Nei, det var ikke lys. Det var ikke lys! Der var lyset. Så det var, oi, vaskemaskinen på kjøkkenet. Vaskemaskinen på kjøkkenet, ja. Og til slutt så er det ett soverom, og noen knakker der, og ja, bak her, så.
køyeseng, og så er det dobbeltseng nederst, og en dobbeltseng der. Vi sitter her i Voss, Vossvangen, og spiser lapskaus, og drikker vann, og flattbrød. Og drikker vossavann. Vossavann fra springvann i Voss. Var det godt, Simon? Ja. Det er godt. Nå er det da mandag morgen. Her er Vossvangen. Og i dag skal vi reise til Lærdal, og vi skal notere kommuner. Jeg flyr nesten på sovn i bilen. Jeg er så trøtt. Til Lærdal, og vi er av gårde. Klokka er 12.49, sånn. Nei! Oi, han er jo total åpen! Stopp, stopp, stopp! Han var gul. Det er ikke så lenge ham til å kjøre, da. Er han igjen nå? Ja, nei. Da kjører vi videre, Simon.